Takk, president. I en ny studie fra Folkehelseinstituttet så er det avdekket at 2/3 av de som lider av depresjon, 80% av de med angst og over 90% av personer med alkoholmisbruk ikke blir diagnostisert. 40% av de med alkoholproblem hadde vært hos lege for å snakke om psykiske problem eller symptom, men i de fleste tilfellene ble ikke misbruket fanget opp. Hva tiltak vil statsråden sette i gang som kan sørge for at lidelse blir diagnostisert, og at de som er syke kan få den hjelpen de trenger? Høie. President, takker representanten for å ta opp dette forslaget. Jeg er selv overrasket over at dette studiet ikke har fått mer oppmerksomhet. Det er høye tall som fremkommer i studiet. Den sier ikke noe om behandlingsbehovet, men jeg tror likevel at en kan si at flere som i dag ikke får behandling, ville ha god behov for hjelp. Vi er nødt til å øke kunnskapen i befolkningen, både sånn at vi blir flinkere til å gjenkjenne symptomer hos oss selv og hos andre, men også sånn at vi blir bedre til å få vite hvor en kan få hjelp. Vi må gjøre god hjelp lettere tilgjengelig. Vi innfører nå livsmestring og folkehelse i skolen. Jeg håper dette kan bidra til å redusere stigma og gjøre at flere søker hjelp. Arbeid mot stigmatisering er også en viktig mål i strategien for god psykisk helse. Arbeidet med å utvikle lavterskeltilbud må fortsette, slik at hjelpen er tilgjengelig raskt og lokalt. Det vil senke barrieren for å oppsøke hjelp, helsestasjon og skolehelsetjeneste, rekruttering av psykologer i kommunene, implementering av tilbud om rask psykisk helsehjelp, og internettassistert behandlingstilbud skal videreutvikles. I rundskrivet om dokumentasjon og diagnostisering når det ytes helsehjelp i lavterskeltilbud, som kom tidligere i år, presiseres det at kartlegging og vurdering av hver enkelt pasients utfordring og behov er nødvendig for at pasienten skal få nødvendig og forsvarlig hjelp. Implementeringen av pakkeforløp innenfor psykisk helse og rus startet i 2018. De tre pakkeforløpene for utredning i psykisk helsevern for voksne, utredning i psykisk helsevern for barn og unge, og utredning og behandling i tverrfaglig spesialisert rusbehandling er først ute. Disse inneholder anbefalinger om kartlegging og skal bidra til mer systematisk utredning. Dette vil forhåpentligvis øke utredningskompetansen hos helsepersonell og komme alle pasienter, og de utenfor pakkeforløpene, til gode. I nasjonale retningslinjer for behandling og rehabilitering av rusmiddelproblemer og avhengighet inngår også omtalene av alkoholproblemer. Andelen som mottar behandling i denne studien er på linje med flere utenlandske studier. Men det er første gang en sånn studie er utført i Norge. Og vi kan ikke si oss fornøyd med et sånt funn. Folkehelseinstituttet skal i samarbeid med HUNT, forskningssenter, gjennomføre en pilot i 2018 som gir oss mer informasjon om situasjonen i Norge. Vi tar med oss kunnskap fra disse studiene når vi arbeider videre for å styrke det psykiske helsefeltet og rusfeltet i årene fremover. Toppe. Takk, president, og takk for svaret. Jeg forstår at statsråden også er opptatt av dette, og at det er rart at ikke dette får mer oppmerksomhet, for det er jo en grov forskjellsbehandling av pasienter utifra diagnose, og det viser at sykdom har forskjellig status, og at det er store tabu på enkelte områder. Og jeg takker også for svaret som viser mulige forbedringsområder, men dette er jo kanskje mer vanskelig enn vi vil innrømme, selv om det egentlig burde være lett. Men det er en ting jeg savner svaret, det er fastlegerne. For det er noen som en oppsøker med for eksempel et alkoholmisbruk, så er det jo fastlegen. Men det står at 40% av de som har kontakt med lege med et alkoholproblem blir ikke oppdaget. Det blir ikke misbruk oppdaget. Hva ønsker statsråden å gjøre med det for å gå ut og få at han ser sammenhengen med fastlegen sin rolle også oppe i denne problematikken? President, for det første er jeg helt enig, og jeg sier at denne studien står jo i kontrast til en del av de også fra tjenesten som i den offentlige debatten har i større grad problematisert det som en beskriver som at mennesker som har vanlige utfordringen i hverdagen blir overbehandlet innenfor dette området, som er psykisk helse. Denne studien forteller jo det som
for så vidt også har vært mitt hovedpoeng i den debatten, at det ikke er det som er hovedutfordringen i Norge. Hovedutfordringen i Norge er fortsatt at mennesker som har reelle psykiske helseutfordringer ikke får rask nok og god nok hjelp. Og det er helt klart at fastlegene er sentrale i dette arbeidet. Det er ofte fastlegen vi går først til når vi har utfordringer, og spesielt innenfor psykisk helse og rus, så er jo nettopp noe av verdien med fastlegen at en skal ha et kontinuitet i forholdet. En gjerne kjenner gjerne familieforhold, lokale forhold, som fastlegen dermed har et større grunnlag for å ha samtaler med pasienten nettopp om disse spørsmålene. Toppe. Takk for svaret. Jeg har i mitt siste spørsmål så vil jeg vise til en sak som var oppe i høst, som jeg vet også ble debattert i media, som omhandler en statistikk som viste at pasienter med psykiske lidelser som var henvist til psykisk helsevern, en stor andel av dem ble avvist uten engang å bli vurdert av en spesialist. Der også ser vi at denne gruppen blir behandlet på en helt annen måte enn om du har en somatisk sykdom og har knekt et bein eller har en hjertelidelse, så får du i hvert fall en vurdering. Pasienter med psykisk lidelse blir i stor grad avvist. Det er jo også en helt uholdbar statistikk. Ser statsråden sammenheng med dette her, og hvordan vil han samle gripe fatt i dette på en kanskje tydeligere måte enn helsetjenester og fra politisk hold enn har gjort tidligere? Høie. President, ja, jeg også reagerer på de tallene, for det er jo nettopp et uttrykk for en situasjon der fastlegen har snakket med pasienten om psykiske helseutfordringer, men har opplevd at den selv kommer til kort med å kunne gi god nok utredning eller behandling, ber om hjelp fra spesialisthelsetjenesten, men blir avvist. Det synes jeg er alvorlig, fordi at det handler jo nettopp om at det kan godt tenkes at behandlingsnivået ikke burde vært spesialisthelsetjenesten etter en utredning var gjort, men det er i hvert fall et uttrykk for at fastlegen og pasienten har bedt om hjelp og blir avvist. Og i mange områder sammenhenger det overlatt til seg selv. Så dette er noe av bakgrunnen for den strategien for psykisk helse som regjeringen allerede har lagt frem. Og så jobber vi nå med å styrke dette feltet på mange områder, men jeg er opptatt av at det må skje både i kommunehelsetjenesten og i spesialisthelsetjenesten i årene fremover.